Vi er i dag 7 milliarder mennesker på jorden. Nå produserer vi nok mat til å mette 12 milliarder. Likevel sulter 1 milliard mennesker. Dette er en bonde i et rikt land. Dette er en bonde i et fattig land. Rike land støtter landbruket på en måte som gjør at det ofte produseres for mye mat. Overskuddet av varer fra rike land selges på verdensmarkedet. På grunn av landbruksstøtte selges varene kunstig billig. Varene selges faktisk for mindre enn det det koster å produsere dem. Den afrikanske bonden produserer egentlig billigst, men klarer ikke å konkurrere mot de kunstig billige varene fra rike land, selv om varene er minst like gode. Men kan ikke afrikanske bønder bare spise maten de produserer selv? Jo, men uten inntekter kan de ikke investere i kjøling og lagring. Hvis bare ei avling slår feil, begynner folk å sulte. Men det finnes håp. Afrika kan dyrke mer enn nok mat til egen befolkning. Med bedre handelsbetingelser kan de også selge knallgod, sunn mat til andre land og tjene mer penger. FN sier at rike land bør støtte bøndene sine slik at de kan dyrke langsommere og mer miljøvennlig. I dag bruker bøndene i rike land veldig mye energi. Dette gjør at langreist mat fra Afrika faktisk ofte er mer miljøvennlig enn kortreist. Hvis rike land støtter bøndene sine slik FN foreslår og åpner for å kjøpe mer mat fra fattige land, vil vi alle vinne på det. Mer afrikansk kvalitetsmat i norske butikker er bra både for klima, utvikling og smaksløkene dine. Skriv under for en rettferdig handelspolitikk.